har veldig mye å si for hvordan man kan anvende det man sitter igjen med, hvordan man har lært det. Det å lære av lek gjør, tror jeg, at man sitter igjen med å kunne anvende det materialet og opplevelsene mye mer fleksibelt. Med fordypning i pedagogikk så ser jeg liksom det jeg mener er de grunnleggende byggestenene i effektiv læring. Det er liksom komplisert det der man sier at repetisjon er viktig for å lære seg språk og veldig mange ting. Men det som egentlig er poenget er jo, det er retensjon og gjenkalling, evne til gjenkalling. Du må da lage deg et minne som du har tilgang til. Og når man lager en læringsøvelse, en læringsopplevelse, og begynner med å si, jeg har lyst til å tenke på hva som gjør tilværelsen fin for deg, hva som er en fin opplevelse for deg, så begynner jeg med det. Jeg gir deg det her først. Du skal først kan gjøre det sånn at du har det bra, og så kan jeg tilby deg en læringsopplevelse. Man setter opp til opplevelser som gjør at man kan lære dypere. Det å komme inn og si, hei, se på dette. Er ikke dette gøy? Jeg tror det her er gøy. Jeg tror dette vil være gøy for deg. Det er respekt. Jeg mener at man kan se det veldig tydelig, hvordan barn, hvor alle mennesker, men også små barn, responderer på å bli møtt med respekt. Altså når læring ikke inneholder elementer av lek, så er det nesten noe annet. Det er det som driver dem, ikke sant? Får du noen kine på å finne ut? Det jeg mener, det er det aller viktigste liksom, i læring. By far, tror jeg personlig da.